Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det lørdag, så det her er mat på lørdag. I dag så skal vi lage en sandwich som jeg bare har kalt Pias, fordi at jeg kom opp med oppskriften og prøvde å lage den til meg og Guru en gang, og bare synes det var veldig, veldig godt, fordi det kombinerer alt jeg synes er godt. Så i dag så tenkte jeg at jeg kunne vise dere hvordan jeg lagde den. Det du trenger er et eller annet slags brød. Dette er veldig godt med sånn surdeisbrød, men i dag så skal jeg bruke en focaccia vi har kjøpt ferdig laget på meny. Så trenger du en avokado, en mozzarella, kalkunbacon, du kan selvfølgelig bruke vanlig bacon nå hvis du vil det, chilipulver, pepper, olje, lime juice og litt mangoeddik for å sette litt ekstra smak. Dette er igjen ikke nødvendig, men jeg har, så jeg skal bruke det. Jeg har skjært opp brød i sånn medium tjukke skiver. Du skal ha to oppå hverandre, så det er kanskje greit å ikke ta dem alt for tjukke. Men jeg har bare lagt dem på en stekeplate, og nå skal jeg ta litt olje og mangoeddik på dem. Og da bare drysser jeg over. Dette er ikke sånn veldig nøye jobb, liksom. Det er bare å passe på at alle skivene får litt mangoeddik og litt olje. Og så snur jeg dem, og så tar jeg det på andre siden også. Du kan selvfølgelig også ta brødskivene i brødristeren, for eksempel. Du må ikke ha dem inn i ovnen, men det var sånn jeg velger å lage det. Hvis du tar dem i brødristeren, så må du ta olja på etterpå, eller eddiken, hvis du, da trenger du ikke olje, for olje er jo for å gjøre dem litt sånn crispy. Men hvis du har lyst til å sette smak på dem med olje, så ta, eller med eddik, så ta det da etter du har ristet dem, så tar du bare en pensel, og så pensler du dem. Nå setter vi de her inn i ovnen. Avokadoen bare legger jeg i en bolle, og så skal jeg mose den litt sammen, for det her skal på en måte fungere som i stedet for eksempel smør eller majones, da, som du kanskje kan finne på andre sandwicher, så bruker jeg avokado i stedet. Litt fordi at det er litt sunnere, men også fordi at jeg elsker avokado. Oppi her så tar jeg også litt limesaft, bare sånn for at ikke avokadoen skal bli så veldig brun. Men også for å gi litt smak. Litt chilipulver. Dette er jo da veldig opp til hva du liker. Liker du det sterkt, så tar du sikkert litt mer enn det jeg gjør. Men smak til etter hvert. Og så bare et par kvern med pepper. De fikk 3 minutter på hver side i ovnen min, for jeg snudde dem halvveis bare sånn for at begge sidene skulle bli stekt. Så nå skal vi bare sette det sammen. Så da smører vi på avokadorøra, som jeg kaller det. Ta så mye eller lite som du bare vil. Jeg liker at det dekker hele, ja da. Så tar vi en baconskive, mozzarellaost. Her kan du selvfølgelig bruke vanlig gulost, eller du kan bruke brie hvis ikke du liker mozzarella. Og da henter vi en til av brød, og så smører jeg litt avokado på den også. Der trenger jeg ikke like mye. Bare for å få det til å sitte sammen. Og så legger vi den oppå der. Da får du litt av et tårn, men det er bare godt. Og da har du en Pia sandwich. Da må vi jo smake. Det er så utrolig godt, og jeg elsker focaccia, jeg elsker avokado, kalkunbacon og mozzarella, så hva er bedre enn det her? Tusen takk for at dere så på, trykk liker hvis dere liker mat på lørdag-videoene våre. Legg igjen et forslag hvis du har noe du vil at vi skal lage på en lørdag. Kom igjen i morgen, da er det en ny video. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!